Da er det Nesset kommune som er neste på tallista. Da er ordfører Rolf Jonas Høllen her, ja. Vær så god. Takk for det, statsråd. Nesset kommune er da en kommune på Nordvestlandet som nå over flere år har jobbet med å få på plass en reguleringsplan som åpner for muligheten for et, vi kaller det for et nasjonalt gjenvinningsanlegg. Lokaliteten på Rausand den har vært med siden 2015 da Klima- og Miljødepartementet ba Miljødirektoratet om å utrede ulike lokaliseringer for et nytt anlegg for mottak av fallavfall. Reguleringsplanen den startet egentlig med et enstemmig kommunestyre som vedtok planprogrammet. For oss var dette en ordinær kommunal planprosess. Vi har kjørt den på egen kjøl, for å si det sånn. Vi har gjennomført et omfattende arbeid. Det har vært et prosjekt som er gått fra å være et deponi for farlig avfall med Langøya som mal, til å utvikle seg til å bli et prosjekt der fokuset er satt på gjenvinning, bærekraft og sirkulær økonomi. Kommunestyret vedtok reguleringsplaner i år med 13-8 stemmer. Alle fag- og sektormyndigheter har nå trekt sine innsigelser. Nabokommunene våre, de er kommet med innsigelser. Fylkesutvalget oppretter sine innsigelser. Og da er det naturlig at saken går til mekling til Kommunal- og Moderniseringsdepartementet. Der ligger vår reguleringsplansak i dag. De er kommet så langt at det begynte å komme inn en del innspill på de innsigelsene som er levert. Miljødirektoratet har kommet med sine innspill på innsigelsene. Miljødirektoratet siterer ingen som følger. Miljødirektoratet tilrår at reguleringsplan for å være mest en rausant kan godkjennes. Og da gjentar jeg en gang til det reguleringsplanen vi jobber med, som vi ønsker å få gjennom, som åpner for den muligheten til å kunne få på plass et nasjonalt anlegg. Nærings- og fiskeridepartementet, det samme. Refererer derav. Nærings- og fiskeridepartementet har heller ikke planmessige merknader til innsigelsen når det gjelder konsekvenser av reguleringsplan for fiskeri- og akvakulturnæringen. Det som er saken nå, det er at den har jo skapt et stort engasjement i vår kommune. Vi har både tilhengere og motstandere. Og som ekspertutvalget skriver i sin rapport om omdømme, så er sånne etableringer som vi nå snakker om fryktelig krevende. Og det har vært i vår kommune, både med forsøk på politiske omkamper og påstander som har vært med på skapt usikkerhet og frykt om etablering. Så bare legg til det helt avslutningsvis at jeg har lagt inn et skriv til departementet. Takk.